Stavanger, the most beautiful city in Det er været i Stavanger i dag er nok ikke det aller beste da, selv om det gjerne ikke så så helt gale ut her på det første bildet fra Stavanger som er tatt i dag, akkurat i det solen har gått opp. Det ser vel ikke så helt gale ut, men som dere vil se på langtidsvarslet her nå øyeblikk, så er det markert en trikant øverst i dag og i morgen. Så dere kan vente dere tordenvær eller veldig mye regn. I Spania kommer det ikke en dråpe. Det er nesten varmebølge, men temperaturen skal dette kraftig til i morgen. Så da blir det ikke så varmt i Spania heller. Da kommer det vel ned i 8-29 grader i Spania. Ja, dere får ha en riktig, riktig god fredag og riktig god helg alle sammen. Imagine that.